Den 31. juli 2013, da skjedde det en arbeidsulykke ombord i en servicebåt som het Stålbjørn, og det ulykka skjedde ved Hitra. En person omkom, og en ble skadet. Ulykka skjedde mens de holdt på å jobbe på en rammefortøyning til et oppdrettsanlegg. En av koblingsplaten var tatt inn på dekk, og var festet i en primitiv koblingsplateholder. Ut fra denne koblingsplata så gikk det 4 ankerliner og 2 rammetau. Og vi ser her detaljbildet av dekk med den koblingsplateholderen og en styrepinne som vi skal se nærmere på. Bildet her er tatt rett etter ulykka av politiet. Og den ulykka her, den skjedde før byggeforskrift for mindre lasteskip kom, så regelverket var ikke det samme som vi har i dag. Og utstyr for håndtering av fortøyning, altså dekksutstyr, det har blitt veldig mye bedre i løpet av de årene som har gått siden denne ulykka skjedde. Der ser vi denne koblingsplateholderen som kalt klokka, og sammenligner det med det utstyret vi har i dag, så er det ganske så primitivt. Atte på hekken så hadde man et sliterør og en styrepinne, og det var en avtagbar styrepinne rett og slett stukket ned i et hold. Den lina vi skal se nærmere på, den gikk rundt denne styrepinnen sånn, og så jobbet den seg opp og over styrepinnen, og da slo den med stor kraft over sånn. Sett akta for oss så er det den lina vi ser går til babord ut fra hekken. Den lina var altså rundt styrepinnen, men jobbet seg oppover, og slo da bort til den posisjonen som den har nå. Den røde lina er det som er den kritiske her. Den jobbet seg altså opp, og da slo den med stor kraft over sånn. Det gjorde det at den sonen der ble da sveipet over av en ankerline med stor kraft. Og i den sonen der befant begge personene seg. Hvis vi løfter blikket litt, så ser vi rundt omkring på dekk her. Der er det mange liner som står i spenn. Du har tatt koblingsplata inn på dekk, og det står line i spenn i nesten alle retninger. Og hvor er da den sikre sonen på det dekket der? Det er ikke så enkelt å definere. Havarikommisjonen så på denne ulykka med sin vanlige grunngate. Fra analysen og konklusjonen her så trekker vi ut følgende. Risikovurderingen av arbeid på havbruksfortøyninger for denne båten, den var mangelfull. Blant annet så var risikoen for at ankerlin eller tau skulle jobbe seg over styrepinn, det var ikke identifisert. Og prosedyrene for arbeid på tau i spenn og rammefortøyninger, for en stor del så var de basert på at man måtte tenke seg om og passe seg. Vær lur. Og det var svært få, for ikke å si ingen fysiske barrierer, som skulle holde mennesker trygge og på avstand ifra line med stor påstand. Hva skjedde dette på? Vel, byggeforskriften som kom et års tid etterpå, den stiller blant annet krav til lukka styrepinner, og lukka styrepinner alene ville hindre denne ulykka. Da ville ikke tauet kunne jobbe seg opp og over denne lille styrepinnen. I tillegg så er det også innskjerpet krav til dokumenterte risikovurderinger, og det tilgjengelige utstyret, dekksutstyr for håndtering av koblingsplater og tau er blitt mye, mye bedre. Men jobbene har også blitt mye tyngre. Vi vet det at havbruksfortøyninger den blir grovere og grovere, og belastningen har økt betraktelig på de 9 årene som har gått. Dessverre så er det fremdeles ganske vanlig med fysisk arbeid direkte på fortøyningstau som står i spenn, der du har veldig begrenset med fysiske barrierer mellom deg og en line med mange tons belastning. Sånn at behovet for oppdaterte og godt gjennomtenkte risikovurderinger og ikke minst opplæring, det er like stort som det alltid har vært, kanskje større. Og det her med å jobbe direkte med tauverk som står i spenn, det er risikofullt, og samme hvor grundig du jobber, du kan ikke fjerne all risiko så lenge du ikke har fysiske barrierer.